God dagen alle. Vel møtt i ny vika og ny forelesing. I dag skal vi bevege oss inn på det spennende temaet penger. Hva egentlig penger? Det kjempeinteressant. Tilsynelatende og sånn enkelt spørsmål. Vanskelig å svare på, som vi skal komme inn på. Låt meg da dela skjerm, og så får vi begynne med presentasjonen. Slik. Vi skal også gjøre oss ferdig med Ethereum og snakke litt om pengetilførsel, altså hvordan oppstår nye penger, ny kryptovaluta. Altså i kryptovaluta-sammenheng. Så vi ferdige med de 12 første øktene bortimot, og vi beveger oss over, som sagt, på penger og pengesystemet. Ja, så jeg sa, står at det litt ifra Ethereum-gjennomgangen. Pluss at vi repetera bitte litt også fra Ethereum. Og så skal vi snakke om tilførsel og kryptovaluta. Ganske viktig tema. Det ulike måter kryptovaluta kan komme til verden på. Nå skal vi se. Og så det jo selvsagt dagens hovedtema, så penger. Hva det for noe? Hvordan har det oppstått ulike former for penger gjennom tiden? Vi må snakke om guldstandarden, selvsagt. Og vi må også snakke om hva som skjedde etter at guldstandarden ble forleten. Men først, enda mer om litt repetisjon om bitcoin og Ethereum. Ethereum versus bitcoin. De to dominerende kryptovalutaene med ganske så forskjellig filosofi og formål. Bitcoin har fra første stund vært ganske tydelig på formålet, visjonen om du vil, og det digitale penger. Uten behov for en tiltro tredjepart. Og for så vidt også et system for å overføre de pengene. Det bitcoins formål. Ethereums formål en verdenscomputer, altså en verdensdatamaskin. Desentral datamaskin som skal kunne kjøre alle typer program. Og det for så vidt nok ganske forskjellig enn bitcoin. Utviklingsfilosofien også ganske ulik. Ethereum den eksperimenterende kryptovalutaen. Ikke redd for å gjøre store forandringer. Den største forandringen skjer nå, i ferd med å skje, og vil skje fremover, og det overgang til et helt nytt system, egentlig, Ethereum 2.0, så ganske forskjellig fra Ethereum 1.0. Det nesten bare en felles nevner der, og det valutaen, som fortsatt skal hete Ether. Ellers det meste forandret. Mange i Bitcoin-leiren, de vil jo si at det et bevis på at Ethereum var feilslått fra starten av. Mens Ethereum-folk vil forsvare med at de stadig forbedrer systemet sitt. De vil jo til og med også påstå i motsetning til bitcoin. Det en del konkurranse mellom bitcoin og Ethereum. Selv om
systemet på mange måter utfyller hverandre, så er det ikke tvil om at det er til dels kraftig konkurranse. Sentralt i Ethereum er selvsagt smarte kontrakter. Jeg skrev litt mer om det, jeg plukket opp at chatten fra forrige gang, og så prøvde jeg i hvert fall å svare på noen av de tingene som kom opp der. Og en smart kontrakt er ikke noe annet enn et dataprogram. Hverken mer eller mindre. Det spesielle med denne typen dataprogram er at de blir lagret på i blockchain, altså de blir lagret på alle de som da kjører en full node i Ethereum. Og når et slikt program skal kjøres, så blir det kjørt på samtlige full noder. Så i seg selv da er en voldsomt ineffektiv måte, rent kapasitetsmessig. Men poenget er jo at det skal være desentralt fordi det skal være usensurerbart. Det skal være vanskelig, for ikke å si umulig, å stoppe denne typen program. Derfor er blockchain-teknologien valgt. Og det er ulike måter en slik smartkontrakt kan settes i gang på, som vi så på. Ethereum har mål om å lage en verdensmaskin, men har også fra ganske tidlig hatt et mål om å bygge den nye webben, Web 3, den desentrale webben. Og den skal da bygges med det som heter desentrale applikasjoner, DApps, eller DApps, på engelsk. Og det er da blockchain-drivne applikasjoner med et webgrensesnitt. Så Web3, den var formulert ganske tidlig i Ethereums utviklingshistorie. Og med i den utviklingen hører det jo også andre element, som for eksempel desentral lagring. Et desentralt lagringssystem. Blockchain egner seg dårlig for å lagre større datamengder. Så for å få dette til å fungere på en, ja, skal vi si, smidig måte, eller for å få det til å fungere i det hele tiden, så må data lagres på et annet system. Så da er koblet opp mot blockchain-systemet. Ethereum bruker noe som heter IPFS, Interplanetary File System. Det vil si andre blockchain kan også bruke det systemet. Det er et desentralt lagringssystem. Kan kanskje minne om BitTorrent, altså torrent-teknologien for deg og dere som kjenner den. Der filer blir kappet opp og lagret på mange ulike datamaskiner. Det er det samme prinsippet her også. Små biter og fil blir strødd rundt omkring, lagret jo enkeltbrukere, så ikke helt vet hvor de lagret egentlig, og så er det systemet som heller styr på å sette sammen biter av den. Litt om hva Ethereum har vært brukt i og blir brukt i. Det sa vi vel kanskje på sist. I starten så var det nye token, altså ny, på sett og vis ny kryptovaluta bygd opp på Ethereum-blockchain. Finns det en mengde ulike token som bruker Ethereum-blockchain? De er laget eller bygde ved hjelp av smartkontrakter og blir drivne ved hjelp av smartkontrakter. För tre, fyra år sedan så var det ICO, en slags auktionering av nya token, så var det stora grejer. Samla in en mängd pengar. Och många tappade mycket på det där. Det var mycket svindel involverat. Stabil valuta vuxit fram
særlig for igjen for 4 år siden. Selv om det ikke var helt nytt da, så var det da det begynte å ta fart. Så fikk vi også en periode med en forsmak på det som heter NFT, altså Non-Fungible Tokens, you know, CryptoKitties. Og for et par år siden begynte desentral finans og desentrale finanssystem å vekse fram på Ethereum-blockchain. I hovedsak så er det snakk om desentrale vekslingstjenester. Da du kjøper og selger ulike token og utnytter både det som heter kursforskjell og arbitrasje, men det er også koblet type avkastning til disse systemene. Og NFT, som sagt, er vel kanskje det absolutt heiteste for tiden. Og det er stort sett ulike typer kunstverk. Det kan være både billedkunst og digital billedkunst og musikk. Så da blir gjenstand for NFT-er. Begrepet non-fungible tokens, altså i det så ligger det at hver enkelt token er unik og kan ikke forveksles eller veksles med en annen token. Dette er motsetning til penger, da det er viktig at alle token eller penger, om du vil, er like og det som på, i pengersystemet heter ombyttbare, fungible. Det er også en viktig egenskap med penger. Mens det motsetter tilfellet for NFT-er, og da de blir brukt i. Så langt er det mye, som sagt, ulike typer kunstverk som blir lagret på blockchain, og det som blir lagret på blockchain er jo kun en hash som beviser eierskapet til denne her tokenen. Så igjen er koblet opp mot et konkret objekt, og oftest det er kunstobjekt. Men vi kan jo tenke oss at dette er brukt i mange andre sammenhenger. For eksempel, nedliggende eksempel vil jo være et billettsystem, der en såkalt NFT-system vil gi god mening, og det vil helt sikkert komme løsninger på det området. Så langt så er det i stor grad Ethereum som blir brukt som basis for disse NFT, ulike NFT-ene og NFT-systemet. Men på grunn av høye gebyr på Ethereum, så har flere Ethereum-konkurrenter vokst fram og overtaket noe av omsetningen og noe av transaksjonene. Og noen av Ethereum-konkurrentene som har vokst mye i det siste er jo blant annet et system som heter Solana. Vi har Binance, som både er, ja, Binance er både en kryptobørs, en egen token, egen blockchain, altså det er på en måte et altomfattende system. Og en Ethereum-konkurrent. Litt øyeblikk. Ja. Ethereum-konkurrenter. Cardano er et system som har vokst fram. Alle tre første her er vel blant de tre blant ti på topp i denne her lista over markedsverdi. Tron er et annet system. Polkadot, OMG, Network. Dette her er alle
Ethereum-konkurrenter, mer eller mindre. Prøve å ta biter av Ethereum-markedet. Og felles for de alle er at de har system for å håndtere smarte kontrakter. Mange av de er kompatible med Ethereum på den måten at de kan kjøre smarte kontrakter som er utviklet for Ethereum. Nesten, og i enkelt tilfelle uten forandring. Da var Ethereum. Nå skal vi se litt på det her med pengetilførsel i kryptovalutasystem. I Bitcoin er det for så vidt enkelt. Bitcoin startet med 0 Bitcoin når den ble satt i gang. Det vil si, de første blokkene, så da er The Genesis-blokk, 3. januar 2009, den inneholdt en transaksjon, den såkalte Coinbase-transaksjonen, og da var 50 Bitcoin til grunnleggeren Satoshi Nakamoto. Da var det 50 første bitcoin. Så kom det 50 nye bitcoin for hver ny blokk. Helt fram til halvering i 2012. Ja, og slik har det fortsatt. Altså nye mynter, nye bitcoin blir kun delt ut i forbindelse med nye blokker. Det er det som da blir kallet bitcoin-graving eller bitcoin-mining. På en måte litt feilaktig fremstilt av mange, så om det blir fremstilt som at det krever masse energi å grave frem bitcoin. Det gjør jo ikke det, sant? De vet jo nå at det er sikkerheten som krever mye energi. Ikke selve tilførselen av mynta, den kunne jo ha vært gjort med nærmest null energiinnsats. Men samtidig så er det en genial kobling her, fordi i tillegg til en fast skjematisk tilførsel knyttet opp mot proof of work konsensusmetoden, så får du i bitcoin også en tilfeldig fordeling av nye mynter. Altså tilfeldig i den forstand at proof of work-metoden er tilfeldig. Det er kun prøving og feiling som vil gi deg et korrekt svar. Samtidig som det selvsagt også er at til mer maskinressurser du har, større sjans har du for å lykkes. Det ligger jo også i systemet, akkurat som et lotteri. Det er likevel en tilfeldig fordeling av mynter. Ethereum på sin side startet ut med noe som heter pre-mine, altså forhåndsutgrave. Det er ingen graving her, sant? Det som da blir kallet pre-mine er jo rett og slett at grunnleggeren startet ut med en gitt mengde token eller valuta, kryptovaluta. Ofte i den tiden der Initial Coin Offering, ICO, var på det mest populære, altså 2018, så var det jo disse forhåndsdefinerte pengene, om du vil, auksjonerte ut i en såkalt ICO. Fikk da verdi i alt dette hvor mye som ble samlet inn. I Ethereum så ble det laget en auksjon der også. Det var jo for så vidt en ICO som skjedde der grunnleggeren auksjonerte bort Ether i bytte mot Bitcoin. Og det ble sett en Bitcoin-kurs. En Ether var verdt så mye Bitcoin.
Og så var det en periode der folk kunne tegne seg, betale inn bitcoin til gitt adressa, for å da få utdelt eter senere. Det ble samlet inn bitcoin tilsvarende 18,3 millioner dollar i 2014-15, det var 2015, for det var 2015 Ethereum ble sett i gang. Så det var vel da sommeren 2015. I tillegg til de 60 millioner eter, så delte grunnleggeren ut 6 millioner eter til seg selv og en del sentrale personer i den nærmeste omkrensen. Og de ga også 6 millioner eter til Ethereum Foundation, altså stiftelsen som da i praksis styrer Ethereum. Dette har jo av mange da vært brukt mot Ethereum. Så et eksempel på at ja, altså det er nok en god del i bitcoin-miljøet som vil si at dette er en slags korrupsjon, eller at det kan føre til korrupsjon. Da at grunnleggeren setter til seg kryptovaluta til seg selv, eller token til seg selv, er jo en skummel ting da. Fordi det vil alltid hefte spørsmål ved den tildelingen. Hvordan har han skjedd? Hvor åpenhet har det vært? Ja, mange spørsmål i forbindelse med det. Det betyr at det den 30. juli, når Ethereum blockchain var sett i gang, så eksisterte det 72 millioner eter. Altså før blockchain egentlig var kommet i gang. Senere tilførsel av eter har jo skjedd ved proof of work, på samme måte som bitcoin. I starten var det gitt 5 eter for hver ny blokk, og de husker kanskje at blokkfrekvensen i Ethereum er mye kjappere enn i bitcoin. Det er 14-15 sekunder å lukke hver blokk. Så det er ganske store mengder eter som har vært frigitt på den måten. Belønningen ble senere redusert til 3 eter. Og jeg er litt usikker på om jeg lurer på om det er 3 eter som fortsatt er belønningen i Ethereum. Kanskje andre har, kanskje de har informasjon om det. Ja. Premine er et omstridt tema. Og så å si alle nye kryptovaluta etter bitcoin har jo hatt den formen for startkapital, om en vil. Men det er en del fallgruve. Sentralisering, korrumpering. Samtidig så er jo bitcoins historie nesten umulig å gjenskape. Bitcoin fikk vekse seg sterk, beskyttet fordi så få visste om det nye fenomenet. Det ville ikke vært noen stor sak å angripe bitcoin-blockchain i 2009-2010, ja, 2011 også kanskje. Skulle ikke store ressurser til egentlig. Men bitcoin var ikke interessant på den tiden. Svært få som visste om det. Og etter kort så tiden gikk, så vokste bitcoin seg sterkere og sterkere. Den muligheten vil ikke en ny kryptovaluta i dag ha. Så de må nesten starte på en annen måte. Da var Ethereum og tilførsel av kryptovaluta. Så til dagens tema, så er penger i
ja, mer generelt, ikke kun knytt til krypto, men altså hva penger? Sitatet «Penger er storkna mannesvette» har gått inn i norske språket og vært et ganske kjent uttrykk. Ja, ikke alle har hørt om det, men mange har hørt om det. Og det jo et berømt svar som Åsmund Olavsson Vinje ga til professor Schweigaard under en eksamen i økonomi. Bortsett fra, vi ville kanskje brukt litt mer kjønnsneutral betegnelse i dag, så jo dette et ganske godt uttrykk da. Med, så sier noe om koblingen mellom arbeid og penger. Så var en ganske vanlig oppfatning, og for så vidt er vel da i dag også. Og utifra den koblingen så kan vi jo bare spekulere om, men vi kan jo tenke oss at Åsmund Olavsson Vinje sikkert ville ha forstått bitcoin og proof of work. I hvert fall utifra koblingen arbeid, bevis på utført arbeid, og da penger. Det et interessant prosjekt som blir kjørt i regi, og, eller det Sparebank 1-gruppen som står bak da. Ja, det først og fremst Morten Søberg, som er direktør for samfunnskontakt i Sparebank 1-gruppen. Han har sett i gang et prosjekt som heter Svalbardpenger. Og de finner informasjon om det på svalbard.money. Og det er plan å få Morten som gjest i løpet av, ja, om ikke alt for lang tid, og da skal han jo snakke om det prosjektet. Her er jo nettsider, så de kan, jeg anbefaler absolutt alle å gå inn og studere det her, fordi det er et også interessant prosjekt. Det er først og fremst et opplysningsprosjekt, ifølge Morten. Og det er et opplysningsprosjekt som både opplyser om hva penger er, altså setter i gang en diskusjon om hva er egentlig penger. Samtidig så er det et opplysningsprosjekt om Svalbard og utviklingen på Svalbard, og da pengerhistorien på Svalbard. Og i tillegg til ren informasjon, podcast, forskjellige ting, så er det også laget NFT-er av tidligere Svalbard-penger. Og det er gjort på en litt finurlig måte. Du kan opparbeide deg kål, altså kull, så en slags virtuell belønning ved å bruke denne nettjenesten. Og så kan du veksle den da kålet du klarer å opparbeide deg, da kan du veksle inn da i å bruke til for eksempel til kjøp av NFT-er, ulike NFT-er. Så det et høyaktuelt prosjekt på alle måter. Så jeg håper vi får Morten med oss, jeg tror da, får han med oss om ikke så lenge, og forteller mer om prosjektet. Skikkelig interessant. En annen dikter som har skrevet om penger, det jo Arne Garborg. Og denne, ja, det er litt så dikt kanskje, og litt tanker om hva er noe egentlig penger. Og litt så Åsmund Olavsson Vinje, så har Garborg også gode tanker om dette. Dette stykket her stod jo da i lesebok for ungdomsskolen for 1912.
Tenk om, altså, jeg lurer jo på hva dagens unge lærer om penger. Jeg tror vi har en del å gjøre på det området, og kanskje vi kan hente inspirasjonen ifra Garborg og Vinje, og slik som Morten Søberg har gjort, sette inn i en ny kontekst, ny sammenheng, få med den nye utviklingen, samtidig sin tjekke med seg historien rundt penger. Så kanskje Svalbard-prosjektet både inn i skolen. Vi kan jo utfordre Morten på det, når den tid kommer. Det er en kar som heter Brett Scott. Jeg vet ikke om noen av dere har hørt om han. Litt usikker på bakgrunnen hans, men han var tidlig inne i bitcoin. Han laget i sin tid en oversikt over ulike bitcoin-relaterte publikasjoner, artikler, både vitenskapelige og mer populære vitenskapelige. Han ga ut i bok for så vidt om bitcoin, og tok betalt i bitcoin. Så han var en skikkelig bitcoin-entusiast. Etter hvert så har han stilt flere og flere kritiske spørsmål til bitcoin, ikke minst bitcoins og penger. Så han er, ja, han er kritisk til det. Og god bitcoin, og for så vidt kryptovalutakritikk, vil jeg si er sjelden vare. Derfor er det interessant å se de som da forstår systemet fullt ut, og så også kan komme med kritiske kommentarer til diskusjonen. Slik sett så tykker jeg Brett Scott er noe som interessant kar. Han driver i tjenester, det er vel en blogg kanskje, eller et prosjekt som han kaller Altered State of Monetary Consciousness, der han publiserer lange artikler, videoer, forskjellige ting. Og i en av disse her så sier han litt om at vi er litt late, mange, de fleste er litt late når de skal beskrive eller definere penger. Han mener at hvis vi skal gjøre det skikkelig, så må vi prøve å beskrive strukturen til penger. Men den late versjonen som vi ser mest, det er jo å beskrive pengene sin funksjon. Så de alle kjenner, sant? Da kommer vi jo fort inn på disse her vanlige. Dette ser vi i alle lærebøker, så å si alle lærebøker om i økonomi, altså innføringsbøker, innføringskurs i økonomi. Hva er penger? Jo, 1. Byttemiddel, eller medium of exchange. 2. Verdioppbevaring, store value. 3. Målestokk, unit of account. Men Brett Scott, og sikkert flere med han, mener at dette er ikke en definisjon av penger. Dette er jo pengers funksjon, og det er jo for så vidt viktig nok, da. Men han mener vi griper ikke selve begrepet penger på denne måten her. Og i en av de artiklene som jeg hentet dette fra, så prøver han seg med en definisjon selv. Og den er jo litt innviklet, og mye av det han skriver er litt innviklet. Og det er vel fordi temaet er vel også innviklet. Men han sier da, hans strukturelle definisjon av penger er at det er altså en omfattende nettverkstruktur, der kjernen består av 3 sett av issuers, altså de som da utfører eller altså utsteder 3 typer lovlige IOU. Altså IOU er en forkortelse av rett og slett IOU, altså jeg skulder deg. I fysisk og digital form. Så alle disse her IOU-ene vil
på et eller annet tidspunkt returnerer til utstederen og blir da ødelagt, altså til intetgjorde. Altså, de kan jo se på det så bankene lager lån og skaper penger ut og ingenting. Etter hvert så låntakeren betaler tilbake lånet, så blir penger til intetgjort. Tekne ut av sirkulasjonen, fjerne igjen. Hva er det han mener her da? Jeg tror ikke jeg skal si mer om dette. De kan se på det. Det er ikke noe de... det jeg prøver å få fram her, det som er viktig her, er at den vanlige definisjonen av penger er ganske mangelfull. Fordi den definerer ikke penger, og den strukturelle siden av penger, den sier bare om hva penger blir brukt til. Så for så vidt det er det så viktig, men det er ikke en definisjon av hva penger egentlig er. Så det er et forsøk på å gripe dette litt vanskelige fenomenet. En annen så skrev mye om dette, litt på samme måte, det er en tysk filosof og sosiolog, Georg Simmel, skrev et viktig verk på akkurat i år 1900, eller den kom ut i år 1900, så heter det Philosophy of Money, eller på tysk da, han var jo tysker, Philosophie des Geldes. Og det som er interessant er at den boken markerte på sett og vis både starten og slutten på en filosofisk og sosiologisk diskusjon om hva er penger da i en moderne verden. Dette var jo en del av kallet moderniteten og framveksten av den moderne tid. Sentralt og Simmel var jo da frihet, altså personlig frihet og hva penger betydde i den sammenhengen. Men når jeg sier at dette også markeres til slutten, så er det jo fordi senere, utgjør 1900-tallet, så slutter på mange måter økonomer å interessere seg for fenomenet penger. Det ble på sett og vis teket for gitt. Og ble ikke grublet så mye på. En helse til den funksjonelle definisjonen eller beskrivelsen, og spekulerte ikke så mye mer. Selv sagt var det noen forsøk, sant? Men i det store hele kan vi si at økonomer har hatt liten oppmerksomhet om fenomenet penger de siste 100 årene. Jeg tror det er rett å si det. Jeg tror også det er rett å si at bitcoin har vært en voldsomt viktig katalysator for fornyet interesse for begrepet penger. Det er jo ikke så koblet med først finanskrisen, så det var sammenfallende med at bitcoin så dagens lys, og ettervirkningene av finanskrisen, og dette har igjen vært forsterket under pandemien. Så vi kan si det siste 10 året, hvis vi sier et utvidet 10 år fra finanskrisen, så har begrepet penger på ny fått vekt interesse. Mer enn 100 år, kanskje, siden sist. Penger har med, dagens penger og pengesystem har jo med tillit å gjøre, og penger er en sosial konstruksjon, slik pengesystemet vårt er i dag. I bitcoin-kryptosammenheng, ja, jeg får si bitcoin da, at vi holder de andre kryptovalutene utenfor. Om det blir stilt spørsmål ved bitcoin som penger, så blir det i hvert fall spørsmål om andre kryptovaluta er penger. Så la oss holde oss til bitcoin. I bitcoin stoler vi ikke på noen. Ikke annet enn oss selv, kan vi si, fullnoda. Altså vi stoler på det systemet viser oss.
Og den eneste måten å stole på det, er å kjøre det selv. Sjekke selv. Don't trust, verify. Og i den grad en stoler på noe, så må det jo være matematiske love og matematiske funksjoner. Da uttrykt ved kryptografi. Hvis vi ser på en typisk pengeseddel i dag, så for så vidt blir mer og mer sjeldnere, og det er en annen ting, en annen viktig ting. Men la oss se på, her er eksempel en 5-punds-seddel fra Storbritannia. Og på den står det, I promise to pay the bearer on demand the sum of, ja, 5 pund. Altså, hverken mer eller mindre. Det er ingen annen garanti her enn at du kan få en ny 5-punds-seddel. Det er det lengste sentralbanken vil gå i garantier. Så det er ingen garanti her for at du kan få kjøpt andre reelle, eller kjøpt reelle vare for 5 pund. Da ligger tilliten i at staten skikker økonomien godt, slik at det faktisk er mulig å få brukt denne 5-pund-seddelen til å kjøpe vare og tjeneste. Og den løftet som da blir gitt på den pengeseddelen, da står det jo det samme på den seddelen her. I promise to pay the bearer on demand. Står det fra sentralbanken, Zimbabwes sentralbank. 100 trillioner dollar. Så mye var det løftet verdt i Zimbabwe. Og det er jo da resultatet av hyperinflasjon, som vi dessverre har sett og ser stadig vekk. Det finnes det et par amerikanske økonomer, eller på mye Steve Hank, en av de, som har skrivet om diverse hyperinflasjoner i opp gjennom historien, i hvert fall kjent historisk tid, og jeg tror de har reknet seg frem til at det har vært 57 eksempel på hyperinflasjon. Jeg vet ikke hvor lang tidshorisont de har da, men og de definerer hyperinflasjon så mer enn 50% verdistigning i eller nei, mer enn 50% inflasjon, altså mer enn 50% tapt verdi, for mye å si, tapt pengeverdi i løpet av en måned. Det er hyperinflasjon. Og 50% i en måned, det blir ganske mye i løpet av ett år, for ikke å si da, flere år. Da går det i retning av det som var tilfellet i Zimbabwe. Og følger det nå en slik det er jo egentlig en kan jo være en katastrofe. En av de mest kjente eksempler på hyperinflasjon er jo fra Weimar-republikken i Tyskland. Altså den republikken som oppstod etter Første verdenskrig, så da Tyskland sammen med Østerrike og Ungarn tapte og vart da sin del av den fredsavtalen vart pålagt i enorm krigsgjeld. Så samlet sett førte da den nye republikken ut i en enorm hyperinflasjon i de første starten av 1920-tallet. Det er en interessant bok som heter When Money Dies, som beskriver eller da forløpet. Og da forklarer jeg kanskje også da at tyskerne har en ekstrem angst for inflasjon. Mer enn noe annet vestlig land, tror jeg. Jeg sitter fortsatt i den tyske nasjonen erfaringen fra Weimar-republikken. Selv om det da har gått nesten, ja, snart 100 år siden det skjedde.
Men det klart at følgen var dramatiske, både da på kort sikt i Tyskland utover 20-tallet, men ikke minst hvor det faktisk førte til med framveksten av nazismen, og så, der det var en klar linje mellom de to, mellom ulike hendinger. Da tar vi en pause, og begynner på at det om et kvarters tid. Då startar vi upp att det med sista ökt. Och så det ser här, så är det nydelig sol ute. Kjempeflott vær. Vi må snakke mer om penger. Et nesten utømmelig tema. Og vi så på hyperinflasjon her representert ved, eller eksemplifisert ved Zimbabwe og der hyperinflasjon for, ja, det står 2008 på denne seddelen. Det interessante her, jeg kjøpte jo en like 100 trillioner dollar seddel, det er den jeg har bildet av her. Og det interessante er jo at de har jo etter hvert fått samlerverdi. Så fra å være verdt nesten ingenting, så er det nå verdt på meg bortimot en 100 norske kroner eller noe slikt. Litt usikker, men jeg tror det var det jeg gav for denne her seddelen. Så det er jo også en interessant side ved penger. De kan også bli samlerobjekt. En del kritikere av bitcoin mener jo at bitcoin er nettopp samlerobjekt. Og Brett Scott, som jeg nevnte, så da har en del kritiske kommentarer til bitcoin, særlig bitcoin som penger. Han kaller jo bitcoin for special edition numbers. Altså spesielle matematiske tall som er begrenset i omfang og som er lagret på en blockchain. Det er jo for så vidt rett, men det er jo samtidig bare spørsmålet er jo hvor mye sier det om bitcoin. Ja. Jeg skal legge ut lenker til den artikkelen hans, så hvis de, en av artiklene hans, hvis de er interessert, så kan de jo kikke på den. Ja, jeg får gjøre det senere, tenker jeg. Det var altså Zimbabwe. Vi vet jo at det er mange ting som har vært brukt som penger opp gjennom historien. Og penger har jo vært brukt til forskjellige ting. Byttemiddel for vare og tjeneste, ja. Men ikke minst så gave, verdioppbevaring, samleobjekt. Altså det en også kan kalle fetisjisme. Og de pengene som bildet her, det er ganske kjente rei, steinpengene på rei, altså, eller på Stillehav, så i Japp. Det er mye brukt historie i bitcoin-sammenheng også, så for å illustrere at penger kan være så mangt. På Stillehav, så i Japp, så ble det brukt digre steiner, som vi ser bilder her. Så en form for verdioppbevaring og for en, og også en slags kollektiv form for å dele opplysninger om formue blant de innfødde eller blant innbyggerne. Poenget var at disse steinene, de fanns ikke på
Oi, japp. De fangst på naboøy. Altså var det ikke helt enkelt å skaffe seg disse steinene. Hvis det var enkelt, så ville det jo ikke hatt den viktige funksjonen å være begrenset. Det var vanskelig, til og med kanskje farefullt, å hente ut disse steinene fra naboøy. Og da gjorde de verdifulle. Det skjedde jo også at de miste de steinene under overfarten. De hadde jo kun enkle kanoa-båter. Og disse er ganske store og tunge. Så det hendte at de miste steinene når de rett og slett sokk på botten av Stillehavet. Men likevel ble de, altså de steinene som forsvant ned i djupet, de ble også brukte fordi det nettopp var en kollektiv et kollektivt minne her. De visste hvem den steinen tilhørte, og det var enighet om at ok, den steinen den tilhørte den og den, den forsvant i havet, men like fullt så er det han eller hun som eier den steinen, og den steinen symboliserer hans eller henne formue. Det er klart, disse pengene ble jo ikke brukt på samme måte, så altså ikke aktivt byttemiddel på den måten, men mer som en verdi, en form for verdioppbevaring. Og da kan vi vel så langt si om bitcoin også, at det først og fremst er brukt som verdioppbevaring, og i mindre grad så et byttemiddel for varer og tjenester. For at penger skal kunne oppfylle deler av funksjonen sin, og da i hvert fall verdioppbevaring, så må de være varige, kunne lagres. Reisteinen, reipengene oppfylte jo da kravet. Mulig å dele opp og sette sammen. Da sliter jo innbyggerne på Japp da. Disse er ikke enkelt å dele opp i mindre summer. Igjen måtte den kollektive bevisstheten inn her og si at for eksempel denne steinen ble nå delt mellom de to familier, eller tre familier. På den måten kunne de dele i mindre enheter. Må være mulig å flytte. Ja, igjen sliter de her da. Disse her står stort sett i ro. Men det gjør ikke så mye når det er snakk om verdioppbevaring. Identifiserbare, ja. Fyller jo da kravet. Og mulig å eie, holde sikkert, ja. Da kan vi jo si om disse her. Og andre former for verdioppbevaring. De første myntene, penger i form av mynter, kan dateres tilbake til rundt 650-625 før vår tid. Altså godt og vel 2500 år tilbake i tid. Og det var mynta som ble funnet i noe som heter, jeg tror det var i kongeriket, som heter Lydia. En del av det som nå er Tyrkia. Og disse myntene var slaget av noe som heter elektrum. Og det er en naturlig legering av gull og sølv. Altså gull og sølv som smelter sammen i naturlig tilstand. Altså befinner det i jorda også. Elektrum, kanskje noen av dere vet at det er en kjent bitcoin full node som heter elektrum. En elektrumserver. Har nok hentet navnet herifra. Og penger i denne formen var først og fremst vanlig blant soldater, altså i lokalsamfunn, så var det ikke stort behov for penger på denne måten. Fordi handel var basert på tillit, alle kjente alle. Og det var vanligere å bare skrive opp, altså en slags, ja, en form for IOU. Skrive opp på forskjellige hylderekenskaper og ulike måter.
de eldste slike IOU-notater finner vi jo i den sumeriske kulturen fra Babylon, en 5000 år tilbake i tid, da de skrev opp på leirtavle hvem som skulle det på. Altså, brukte ikke penger på den måten vi tenker. Samtidig måtte de jo ha en altså en form for en målestokk måtte de jo ha på en eller annen måte da, for å kunne klare den oversettingen. Noen skulle ha koden, noen skulle ha kjøtt, og ja, en eller annen form for målestokk måtte de ha. Men tillit i form av et konkret bevis, i form av mynta, var ikke nødvendig før folk begynte å bevege seg over større avstander. Det var jo kanskje særlig i form av krigføring da. Og ja, krigføring, og for så vidt også da mer og mer framveksende handel. Du møtte fremmede folk, så var det jo ikke nok å skrive ned IOU på en eller annen tavla eller noe slikt. Det gikk jo selvsagt ikke. Da måtte det ha håndfaste, konkrete betalingsmiddel til. Men det er fortsatt antageligvis en myte at penger var til som byttemiddel for vare. Fordi byttehandelen da, barter, vart for tungvint, og dette her såkalte double coincidence of needs, altså jeg kommer med en kasse med eple, og du kommer med et lamb. Hvordan skal vi da, vi kommer til handels, til torget, og hvordan skal vi klare å få omsett dette hvis ikke vi har penger? Det er jo det som har vært den rådende forklaringen på hvordan penger oppstod. Det står i så å si alle lærebøker. Men det er ingen antropologer som har, altså antropologer har stort sett tilbakevist denne forklaringen. Altså, jeg sier stort sett at økonomene tar feil her. Det ikke, finnes det ikke dokumentasjon på at dette har vært tilfelle. Derimot mener mange antropologer, og den fremste blant dem kanskje David Graeber, dessverre død han i fjor, ikke så var så gammel. Han skrev jo i bok, blant annet i bok, som heter Gjeld de fem første årene, eller Debt, The First 5000 Years, der han går grundig til gjennom hvor sentralt gjeld har vært opp gjennom menneskets historie. Og for så vidt tilbakeviser den myten om at penger oppstod fordi byttehandel var for tungvint. Og her må vi kanskje Adam Smith og ta litt av skulder for at dette har festet seg så sterkt. Han er jo reknet for grunnleggeren og det moderne økonomifaget. Og han framhelt jo også denne her forklaringen i sine bøker. Og etter da har det vært gjengitt og gjengitt, og myten har på sett og vis vært en sannhet da. Penger, slik de da vokste frem så konkret former for byttemiddel, hadde lenge en, det vi kan kalle en iboende verdi, så på engelsk vil si intrinsic value. En av mange kritikker mot bitcoin, men en viktig kritikk fra økonomer er jo at bitcoin ikke har noe iboende verdi, har ingen intrinsic value. Men vi kan jo bare se tilbake på den 100 trillioner dollar seddelen fra Zimbabwe, eller for så vidt 5 punds seddelen fra Storbritannia, og spørre da, hva iboende verdi har de to sedlene? De har jo ingen innebygd iboende verdi.
Det eneste som ligger i av verdi i det er en tillit til at du kan bruke det til å kjøpe varer og tjeneste. Men det er en tillit som kan være skjør. Hvis det går skikkelig gale, så er ikke poengene verdt noen som helst. I motsetning da til de første poengene, altså i form av mynta, de hadde en iboende verdi. Og den hentet de fra sjeldne metall. I starten var sølv brukt ganske mye. Denne spesidalaren fra 1628, som er vist øverst der, den hadde jo en viss mengde sølv i seg. 30 gram for å være nøyaktig. Så da tilsvarte 87,5% sølv. Det var ulike finhetsgrader. Og dette med renheten og metall og enten sølv eller gull ble jo også da, brukt og misbrukt av de som hadde privilegium å lage utsteder i myntene. En vanlig måte å inflatere på var jo da å redusere mengden med gull eller sølv. Eller kanskje slipa de ned og ta vekk noe viktig. Og som det står om riksdalaren, spesiedalaren, i lødig mynt av metall med egenverdi. Altså mynten hadde en egenverdi. Norge gikk over til guldstandarden i 1874. Og på den tiden var det mange andre land som også gikk over til en ren guldstandard. Da de tidligere kanskje hadde, mange hadde brukt sølv, så basismetall. Tyskland var kanskje, Preussen, skråstrek Tyskland, var en viktig katalysator, skal vi si da. Altså, det var en definerende krig mellom Preussen og Frankrike i 1870. Og når den slutta i 1871, så måtte Frankrike betale 200 millioner pund til Tyskland, skråstrek Preussen, i krigsvederlag. Og det ble betalt i gull. På den tiden hadde Preussen sølvstandard, men de skiftet da til guldstandard etter innbetaling av da gullet. Og da var det mange andre land som følte etter. Papirpenger har en lang historie og var brukt helt tilbake til kinesiske Song-dynastiet for godt og vel 1000 år siden. Og var da en slags videreutvikling og kvitteringer fra handel. Kvitteringer ble omsette så penger i seg selv. Altså du kan si, det ble jo da, kvitteringer var egentlig gjeldsbrev, og gjeldsbrev ble omsettelige. Etter hvert så vokste fram en guldstandard, så hvis da sier at pengemengden og pengene i en nasjon ble knytt direkte til gull eller sølv. Først sølv i mange land, og så senere gull. En viktig del av den guldstandarden var jo at i stedet for den de to sedlene vi har sett tidligere i dag, da du bare var garantert å få en ny seddel, så kunne du få utbetalt verdien i gull hvis du gikk i en bank. Det er der som ligger guldstandard, en ekte guldstandard. Da må det være innløsningsmulighet. Og da var det i tiden fra rundt 1870 til frem til Første verdenskrig. Så var det en ekte guldstandard i de fleste europeiske land, og i, etter hvert i USA.
Og gull har jo vært brukt i mange tusen år, så kanskje den viktigste måten å oppbevare verdier på. Fordi det er en knapp ressurs. Det begrenser vekst i mengden gull hvert år. Mellom 1-2%. Gull er varigt, et metall som ikke korroderer. Og det er vanskelig å forfalske, så det har mange gode egenskaper når det gjelder verdioppbevaring. Og det har vært et kort også brukt i form av penger i handel, så altså sitt byttemiddel, medium of exchange. Ja, fra siste halvdelen av 1800-tallet så vokste guldstandarden fram. Sammen med guldstandarden, altså guldstandarden betyr jo ikke at pengene var basert på gullmynta, som jeg så et eksempel på med den norske 20-kronersmynten fra 1874. Det var sedler brukt, sedler var vanlig brukt som penger sammen med mynta. Men det stod jo i et visst forhold til guldbeholdningen, og ikke minst, du kunne gå med en seddel til banken og få ut verdien i guld. Det siste er også viktig. For uten da så har du ikke en skikkelig guldstandard. Og grunnen til at sedlene vokste fram, det var jo først og fremst på grunn av framveksten av kommunikasjon. I første rekke ved telegrafen og så senere telefonen. Da erstattet sedler mer og mer guldmynter. Men fortsatt var det guldstandard og innløsningsrett i guld. Og vekslingskurser mellom ulike nasjoner sin valuta var jo også enkel, fordi det var rett og slett forholdet mellom guldinnholdet i valutaen. Et eksempel her er britiske pund. Så var definert som 7,3 gram guld, rent guld. Og en tysk mark, så var definert som 0,36 gram guld. Og da ga en vekslingskurs mellom britiske pund og tyske mark på 20,4. Altså 20,4 tyske mark lik et britisk pund. Enkelt og greit. Det var rent metrisk forhold. Og guldstandarden den varte som sagt fram til første verdenskrig. Og varte da ikke opphevet, men ble i første omgang suspendert, fordi ja, en guldstandard innebærer jo å ha en fast, mer eller mindre fast pengemengde, i hvert fall en begrenset pengemengde som må stå i forhold til guldverdien. Og det er jo det samme som binder seg til masti. Altså, sentralbanken hadde lite spillerom i å lage dyre penger. Og i en krigssituasjon så blir det behov for store mengder penger, mer enn da guldreservene kunne tillate. Og dermed ble det nødvendig å suspendere, altså sette til side guldstandarden for en stund, så lenge krigen varte. Etter at krigen sluttet i 1918, så prøvde jo mange av de landene å gjeninnføre guldstandarden, men med blandet hell, får vi si. Vi kan vel si det var blandet hell og halvhjertet forsøk på innføring av guldstandarden. Den viktige innløsningsplikten forsvant i stor grad, og dermed så ble det ingen ekte guldstandard. Storbritannia gjeninnførte guldstandarden i 1925, avskaffet den at i 1931, så var det ganske kort tid da. Norge, Sverige og Danmark avskaffet guldstandarden i 1931, omtrent på samme tid. I Norge var det ikke innløsningsplikt frem til 1928, så dermed så var det ikke noen skikkelig eller ekte guldstandard. USA avskaffet guldstandarden i 1933, og ikke bare da, de
gjorde det til og med ulovlig å eie gull privat. Så det gikk ganske hardhendt til verks. Og det var et forbud som faktisk varte helt til 1974. Det var president Gerald Ford som formelt opphevet forbudet mot å eie gull. Det var en tvangsinnløsning av gull. Altså, privatpersoner måtte gi fra seg gull til sentralbanken, Federal Reserves. Og det var en fast vekslingskurs på 20,67 dollar per unse, altså en ounce. Så da amerikansk vektmål er da 28,35 gram. Og kort tid etter så ble dollaren devaluert til 35 dollar per unse, så mer eller mindre over natten så miste jo de som vekslet inn gullet 40% av verdien. Og det var ganske strenge, på papir i alle fall, ganske strenge straffer for å gjøre med unna gull. Hvorvidt den loven ble strengt oppfylt er vel en annen sak. Jeg tror ikke det var så mange eksempel på at folk fikk bøter eller var fengslet, men på papiret var det i hvert fall en ganske streng straff. Ja, avskaffing av guldstandarden henger jo selvsagt sammen med det store børskrakket i 1929 og depresjonen som følgde etterpå. Og så var det i store deler av 1930, ja, de har det 30-årige, så det heter, store deler av 1930-tallet. Det er klart, guldstandarden ble i hvert fall sett ifra myndigheten en alvorlig hemsko for å få økonomien på fot. Dette er jo for så vidt store diskusjoner rundt det, fordi tilhengeren av guldstandarden mener jo det motsetter av at guldstandarden ville ha hjulpet å få økonomien i gang igjen, men jeg tror kanskje de økonomene er nok i mindretall framfor de som mener at guldstandarden rett og slett ble en alvorlig hemsko. Og vi kunne jo tenke oss den samme situasjonen i dag da, og 12-13 år siden med finanskrisen. Hvordan hadde det egentlig vært hvis vi hadde hatt en guldstandard og guldstandarden ikke hadde vært suspendert? Hva ville da ha skjedd? Altså ingen pengetrykking, slik som vi har sett både under finanskrisen og ikke minst under pandemien. Hva hvis myndigheten ikke hadde hatt mulighet til å trykke opp penger? Den umiddelbare tanken er jo at det ville jo fått et ganske raskt og brutalt resultat i form av mange konkurser. Vil jeg tro. Dette er jo en stor diskusjon som vi dessverre ikke har plass til eller tid til i dette kurset, men det er interessante tanker, og denne diskusjonen har for så vidt kommet opp at det i kjølvannet av bitcoin. Ja. USA så var det inndraging av gull. I Norge, bare sin side kommentar her. Ja, en kommentar her. Dårlig bedrift hadde gått konk. Ja, ifølge av dagens økonomiske politikk, dagens monetære politikk, og da politikken under, i krisetiden, vi ser jo da under pandemien, det er jo at du har utsett noe som vil det ha kanskje vært en naturlig konkurs. Det har vel ikke vært så få konkurser så i 2020, tror jeg. Noe som er unaturlig, og for så vidt så langt også i 2021. Så kan jeg si at dagens økonomiske politikk, eller pengepolitikken, har vært sin i slags kunstig åndedrett for en del av næringslivet. Så det har absolutt sine sider også.
Inndragning av gull. Da Norges Bank ble etablert i 1816, altså 2 år etter frigjøringen, eller frigjøringen, altså 2 år etter grunnloven og for så vidt frigjøringen i 1814. Ja, Norges Bank ble etablert for å håndtere den norske økonomien. Startet nesten med to tomme hender, kan vi si, og hadde en desperat behov for sølv den gangen. Fordi vi var på en sølvstandard. Og den gangen ble det også beslaglagt store mengder sølv. Staten krevde inn sølv, en sølvskatt blant innbyggerne. Ligna på det som skjedde i USA i 1933 og utover. I 1944, på slutten av året, tror jeg, så var det ganske klart at krigen, 2. verdenskrig, gikk mot slutten. Og det var ganske klart at de allierte ville vinne krigen, selv om ikke de helt så for seg tidspunkter. Men da krigen gikk mot slutten, det var behov for å sette seg sammen og diskutere hva skulle være den økonomiske, globale økonomiske kursen fremover. Etter at det hadde vært mye famling og mye usikkerhet i mellomkrigstiden, og for så vidt stor pengebruk i krigsåret, så var det behov for å komme sammen og diskutere økonomien globalt sett. En sentral figur her er jo den engelske økonomen John Maynard Keynes. Den mest kjente, den viktigste økonomen i forrige århundre. Så er det kanskje en del bitcoin-tilhengere som er uenige da. Altså, Keynes ble jo sett på som store, ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Han blir ikke sett på med blide øyne og mange bitcoin-tilhengere. Og det er jo fordi da Keynes stod for, og altså da etter han ble kallet keynesianismen. Så på sett og vis er den rådende monetære synspunkt i dag også. Det er jo den type politikk som har vært først i mange tiår, men som da toppet seg i finanskrisen og for så vidt pandemien. Altså i slike vanskelige, kritiske tider, så skal staten gå for å bruke og rett og slett trykke opp masse penger. Det er jo for så vidt kjernen i det Keynes postulerte. Keynes var da deltaker fra Storbritannia, og en av de sentrale på Bretton Woods-samlingen. Han foreslo å innføre en ny verdensvaluta som han kaller banker. Og da ville det være en nøytral verdensvaluta som skulle regulere staten, nasjonene sitt overskott og økonomiske overskott og underskott. Skulle hindre at noen nasjoner vokste til økonomiske supermakt egentlig, medan faren da ville være for nye kriger. Dette må jo sjås på bakgrunn av den situasjonen de stod midt oppi. Så han ville bruke en ny type valuta til å regulere overskott og underskott, prøve å holde det mest mulig stabilt. Da fikk han ikke gjennomslag for. Amerikanerne var jo da... Hvis vi skal si at noen vann krigen, så var det vel USA. De var avgjørende når de kom med på de allierte siden, og de sto jo igjen egentlig så vinnere, fordi de knapt nok hadde krigshandlinger på, i sitt territorium, bortsett fra Pearl Harbor, mens stor del av Europa lå i ruiner.
Så det var ikke tvil om hvem som var stormaktig etter når det andre verdenskrig gikk mot slutten. Keynes ville jo bort fra guldstandarden. Han fikk heller ikke gjennomslag for det. Han kallet jo guld for a barbarous relict. Men han tappte på det punktet også. Det var amerikanerne som i stort sett dikterte betingelsene i Bretton Woods. Og avtalen som ble underskriven av deltakerlandet var at det kun var dollaren som skulle knyttes til gull, og den skulle knyttes til gull med den vekslingskursen som han hadde før krigen, altså 35 amerikanske dollar per unse. Og alle andre valuta skulle knyttes til dollaren. Slik at både norske kroner og britiske pund, tyske mark, fikk en indirekte knytning mot gull. Men viktig her er at det var ingen innløsningsmulighet for vanlige folk. Vanlige folk kunne ikke veksle inn dollar i gull. Derimot var det en innløsningsmulighet for nasjoner. Altså, de enkelte nasjonene kunne be om å få utbetalt gull for sin egen valuta i henhold til den vekslingskursen som var definert i Bretton Woods. Norske kroner fikk en vekslingskurs på 7 kroner 15 øre, hvis jeg ikke husker feil. 10 amerikanske dollar. Den lå fast. Og Norge kunne da i teorien ha bedt om å få utbetalt gull i forhold til den vekslingskursen. Men samtidig så denne avtalen ble undertegnet, så måtte jo også nasjoner som skrev under avtalen gi fra seg gull til USA, for at de skulle ha nok reserver for å oppfylle forpliktelsene. Og guldreservene, de ble jo da lagret i Fort Knox, så de sikkert har hørt om. Denne avtalen, Bretton Woods-avtalen, den varte helt ifra 1944. Det vil si, det var vel etter krigen at de to viktige institusjonene, den internasjonale pengefondet, International Monetary Fund, IMF og Verdensbanken, ble opprettet. De skulle jo også regulere, det skulle være overnasjonale organisasjoner, som skulle regulere og beskytte økonomiske interesser. Og dette ble, altså den indirekte guldstandarden, kan vi si, ikke en ekte guldstandard, men Bretton Woods guldstandarden, den ble helt til 1971. Da var det ganske klart for de fleste at dette ikke gikk, og det var flere år siden dette egentlig hadde gått, fordi ikke minst på grunn av Vietnamkrigen så trykte jo amerikanerne opp store mengder av dollar. Langt mer enn de hadde guldreserver til. For guldreserveren var jo på sett og vis, dollaren sto i et fast vekslingsforhold til guld. 35 dollar per 28 gram guld. Og etter kort så pengemengden, altså dollarmengden, voks uten at gullbeholdningen voks, så gikk jo dette i feil retning, siden da dollaren ikke ble devaluert. Hvis han hadde vært devaluert, så kunne du jo for så vidt sagt at pengemengden sto i et rett forhold til gullmengden, men da ble det ikke gjort. Men i august 1971,
etter at flere land ville ta ut gode reserver fra Fort Knox, og USA sa at dette går ikke. De måtte jo alle gode reserver hvis de skulle gi etter. Så da gjør de det som stormakter kan gjøre. De bare setter avtalen til side og sier at det er fra i dag, eller i morgen, så gjelder ikke denne avtalen lenger. Avtalen ble ikke terminert, eller han ble suspendert. Det var et midlertidig tiltak som Nixon da annonserte. Og så vet jeg at det er ingenting som er mer permanent enn et midlertidig tiltak. Og da gjelder det i høyeste grad for dette midlertidige tiltaket også. Det har vært et permanent tiltak. Kom aldri tilbake til gulltilknytningen. Så Nixon annonserte dette i august 1971 i en tale. Så ble resultatet at valutaen plutselig begynte å flyte fritt. Det var ikke noe fast vekslingsforhold mellom valutaen, og det var absolutt ikke noe fast vekslingsforhold til gull. Så gull ble også på sett og vis frislept eller frigjort fra ulike valutaer. Og det første det umiddelbare resultatet var jo at dollaren, altså gull, steg enormt i verdi. Men en annen måte å si det på er jo at dollaren tapte jo verdi i forhold til gull, nettopp fordi det var trykt opp så mye dollarsedler og store mengder. Og dette kom jo da for en dag. Altså markedet setter jo da den reelle prisen på dollar og for så vidt de andre valutaen. Og vi fikk jo en kraftig altså en devaluering og da også en kraftig prisstigning etter dette. Og den prisstigningen fortsatte ut gjennom på 70-tallet. Samtidig så produktiviteten gikk ned, slik at du fikk i den vestlige verden en situasjon som ble betegnet som stagflasjon, altså en stagnerende økonomi kombinert med inflasjon. En svært uheldig kombinasjon. Og det er jo den kombinasjonen som mange frykter nå etter pandemien, eller for så vidt. Jeg tror vi må nok se lenger tilbake enn pandemien, fordi finanskrisen var på sett og vis opptakten til dette. Og det ble jo bare forsterket med pandemien. Men det vi ser, det mange mener de ser konturene nå, er jo nettopp en slik situasjon. Altså, vi ser sterk prisstigning, det er ikke tvil om. Diskusjonen går mer på, er dette permanent eller er det forbigående? Sentralbankene prøver jo å berolige med å si at dette er forbigående, transitory, som de kaller det. Dette er da et slags forsyningssjokk, altså et brudd i forsyningslinjen, og det tar tid å bygge opp etter forsyningslinjen. Og når de er på plass, så vil inflasjonen gå ned. Ikke alle er enige da. Og i tillegg så ser vi problem i den økonomiske veksten. Altså den ser til å avta. Og en del mener at det er ganske stor fare for at vi går inn i en periode med nettopp stagflasjon. Og noe av det er alltid vanskelig å si hva som er grunnen til at bitcoin-kursen går opp eller ned. Men jeg tror akkurat nå så er det kanskje da den frykten for
at inflasjonen ikke er forbigående, men at den kan faktisk bli langvarig. Og at det da er behov for å flytte midler over på noe som holder verdien bedre enn penger. Og for så vidt statsobligasjoner. Og fast eiendom har jo alltid vært en, reknet seg en relativt sikker havn, og i tillegg til gull, selvsagt. Men bitcoin har også etter hvert, blant enkelte, fått en lignende posisjon, altså en, et vern mot inflasjon. Hedge against inflation, så det heter det. Ja, vi tar med oss helt til slutt The Bitcoin Standard. Det har vært på sett og vis et slags standardverk for bitcoin-tilhengere. Og mange av de, jeg må si meg en gang, jeg er ikke blant de som svermer for en guldstandard, enten den standarden blir i form av bitcoin eller... Jeg tror ikke vi får noen guldstandard basert på guld. Da har jeg lite tro på. Jeg tviler vel også på at vi får en ny digital guldstandard i form av bitcoin, men samtidig så er jeg også skeptisk til... jeg er usikker på om et slikt system faktisk vil være bra for samfunnet som helhet. Men mange innen bitcoin-miljøet argumenterer sterkt for at... vi bør over på en ny type guldstandard, altså en bitcoin-standard. Og det er jo først og fremst inflasjon som blir trekt fram, så den store stygge greia, en styggdom rett og slett, og blir ofte sett på sin sleip mot for staten og skattlegge innbyggerne på. Men dagens rådande økonomer vil jo si at inflasjon er av det gode. Så lenge produktiviteten holder tritt med inflasjonen, og det er jo da så blir det spørsmål nå da, om man faktisk gjør det da, om vi kanskje står i fare for å få minkende produktivitet og økende inflasjon, så vil det være en ganske skummel kombinasjon. Og det er klart, mange ser jo da fordelen med å knytte seg til en monetær standard som er utenfor sentralbankeren sin og styresmakten sin kontroll. Igjen da, binder seg til masti, så dette da faktisk vil være. Og et stort og viktig spørsmål her er jo, skal det være demokratisk kontroll over den monetære politikken? Det kan jo diskuteres om en bitcoin-standard er en demokratisk kontroll. Jeg vil jo si at det kanskje ikke er det da. Og så kan en diskutere i hvor stor grad dagens monetære politikk er demokratisk, for sentralbankene har jo vært på sett og vis fristilt ifra demokratisk kontroll. De har fått et par kjerneoppgaver. De skal temme inflasjonen. Og lenge så var det kun inflasjonsmål sentralbankene styrte etter, så har de gradvis fått utvidet mandatet sitt til også å sørge for full sysselsetting så langt som mulig. Slik at det er en glidning bort ifra et ensidig inflasjonsmål til sysselsetting, så er et minst like viktig mål. Men bortsett fra det, skal ikke politikere blande seg inn i den økonomiske eller den monetære politikken. Det er lagt til sentralbankene, og de er ganske enerådende på det punktet. Da er vi over på overtid, så jeg tror vi må, om dette var også siste lysark, så da sier jeg takk for i dag, og så snakkes vi at på fredag.